denne gården I Maridal har vi samlet 12 deltagere. Vi skal finne ut hvem flinkest I alt. Hvem selve kongen på haugen. For hvorfor skal man bruke en hel tv-serie på å finne ut hvem tøffest I naturen? Hvem best til å lage mat? Slapp av, dere! Slapp av! Eller hvem morsomst? Man kan gjøre alt på en gang. I Kongen på haugen skal vi finne ut hvem av disse fantastiske menneskene som best I alt. Og da mener jeg absolutt alt. I hvert fall ganske mye. Kongen på haugen kommer snart på TV3.